touch. Keep it low and talk about my come up. Cause I've been going hard every summer. Pussy wanna talk about numbers. But your manager buy him twice. Show so bummy. Ain't nobody out now that can touch us. Ja. Velkommen til en ny video. Det er noen måneder siden jeg la ut video sist. Og har liksom ikke hatt noen tid til å lage en video, men nå håpevis nå så blir det noe flere fremover. Så dette her blir en ny comic book video. Så det er comic book som jeg har kjøpt de siste månedene. Litt mindre enn vanlig, men fortsatt noe. Nå skal vi toppe rett i det. Litt øyeblikk. Ja, som vi ser. Wonder Woman. Og det en Kindle, slutten av 90-tallet. Skal vi se. Ja, 94, 95 og 98. Og det er boken absolutt en annen form. Vi må se her litt til artwork enn det vi ser nå. Sånn, skal vi se. Ganske omfattende, ganske mange serier. Ganske god historie. Så det var sett andre for meg hvis du liker Wonder Woman. Litt interessant å se papiret med bytter da. Nå har jeg noen glass, og nå har jeg ja, vi har satt på over til neste. Det er Amazing Spider-Man, skal vi se. Det er volume 2, den store med en tilhånd. Hva er det hele Spider-Verse? Den her, den er litt ute i. Nå må vi se. Ja, jeg finner egentlig bare copyright i 2016. Den er min. Ja, faktisk rundt 2014. Den er så å si halvveis. Også Storyen som jeg likte veldig godt. Ligger den halvgen artworkening. Selvfølgelig den for det beste, men helt greit. Faktisk litt bedre artwork jeg har enn jeg har vant å se nå for tiden med både disse og Marvel. Ganske mange personer av Spider-Man. Mrs. Marvel. Det er den beste jackets på den fannet. Det er en totalt beskyttelse da, for å
kaffeboka. Her har vi Justice League, Dark Silver, The Power of the Gods. Den har jeg ikke lest ennå, som er en sånn tilfelle med de fleste her. Jeg har ikke lest mye Justice League, så jeg håper denne her er bra. Det er ikke det eneste hår. Jeg har faktisk noe fra Omnibus, som er fra DC Rebirth. Mitt første issue av Justice League på første Rebirth, unnskyld. Det er mest da. Så hvis noen har en kommentar, eller ikke en kommentar, men ja. Forslag til bra Justice League story med bra artwork, så er det gjerne. Jeg er gjerne gjennom det. Det er for store nå, så virker det som Justice League blir i hvert fall Batman for noen gudlignes powers. Ja. Jeg vet ikke, men hva har den med? Det er en sjanse. Og så her åpner kommer Spider-Man, Scorpion. Miles Morales, som er Spider-Man. Jeg har ikke lest noe om denne versjonen av Spider-Man, men uansett så for meg så vil Spider-Man alltid være Peter Parker. Det er for alle her. Dette kan også være bra. Her ser vi litt av den sydlige ordene artworken jeg har fortalt litt om. Ikke av det verste det er heller, men jeg savner litt mer eksplosiv artwork som så mye før. Ja, det er ikke så halvgærent egentlig, men det er litt sydlig, det er det. Og det jeg mener med eksplosiv artwork, det er hvis du vil kikke på Batwoman i New 52. Og spesielt i de rutene med Batwoman i. Så ser du hva jeg mener med eksplosiv artwork. For som jeg har sagt tidligere, så er artworken vel så viktig som storyen, ja. Og for min del. Ja, She-Hulk. Deconstructed. Men det som jeg mener er jeg sto på blend innen Marvel og DC nå for tiden. Det er artwork som det er her. Story-messig er jo faktisk ikke så galt, men uten noe ordentlig bra artwork så mistet jeg interessen underveis for en serie artwork der. Dyper litt historien i menyen her, så men for all det. Hvis du liker She-Hulk, så prøv at her er One Kill, She-Hulk, Better Eat Cake, den titelen. Og det er samme type artwork.
vi kommer til dette. Det er sånn vanskelig å se, for nå sitter jeg ikke helt. Hvorfor satt opp et bedre måte å filme på? Det er noe jeg ikke har med min visningsside, og sånn. Liksom. Ganske rett og slett kommer med det. Så det er bare å skatte en kvart ord, kan man ikke da? Nei, det er en rebuild med det som Junior Sjøvel battle med. Volume 1. Det mener jeg også ofte. Hva hender ikke det stemmer? Igjen. Det er noe med den nye omtaken, det som mange kjører nå, som jeg ikke så slår. Men igjen. Det var ganske bra da. Og så bare, ja, det er kjedelig. Noen bedt om det verste. Og tror ikke noen vil at noen sånn. Jeg mener litt på Batman, hvis jeg ikke husker det feil. Batman, Volume 2, Wonderland. Disse her har jeg faktisk lest. Kan ikke alltid ødelegge på Nylands historie. Så jeg kan skrive rett om den her. Rett til lesten. Ja, dess for lesningen til, men foreløpig så kommer jeg ikke til å gi noen anbefalinger på denne her. Jeg er litt usig på meg nesten. Og hvis jeg har det, så kan det ikke ha vært så veldig bra. Men, hvis vi ser, hvor må vi? De her tror jeg har visst før. Jeg ser ikke jeg sikkert, men jeg tror det. Og så har det vært Action Comics, Superman, Wonder Man, Captain Marvel. Litt av Superman, så vi må ta det samme for å sjekke ut disse her. Vekse litt av Superman hvert. Og nå, jeg går min alder inn igjen. Og nå har man min 52. Det er noen av min serien, og jeg kan absolutt, absolutt anbefale meg selv denne her. Nå ser jeg ikke faktisk hvor mange deler med denne her, men jeg har færre ord med en blod.
Ja. Det ser vi alt over. Det litt der jeg snakker om som... Jeg ser noe det så mange. I dag, selv om ikke det her, er... Ny, så... Jeg har fortsatt ikke på meg. Vi ser det. Ja, jeg tror jeg kan se, så er det 2011. Også fra 52, Batman, volume 2. Det sitter jo også, jeg har ikke lest fordi jeg ikke har fått tak i volume 1 igjen nå. Så det er for å komme en ordentlig anbefaling senere, eller? Jeg er ikke sikker på anbefalingen, spørsmål sånn. Artwork. Og jeg synes også det er 52 på det var for veldig mange DS-titler, så var artworken bedre da enn det den var nå. Det er noen få middeltitler som faktisk har disse greiene vært vondt, men det er vel det. Det er også noe hulle, rett og slett å ha med, også en bok. Touch.